Hei tid, så var vi atter her vi en nødgjøn parti av Gjerstamal. Vi inne i Søltafire, og i Iktus, og verster, Daniel Jakobsen, og Anja Hansen teknikere, og Paul Ferro gestekjammerer. Til Paul, jeg har også nok snakket om i det. Det kommer kanskje eisen av tog at de heter fremme i sendingene vi veien i morgen. Det hette her at det så av med en nekt tryggvante som har vært tropleggere av at de har ringet samvittighet. Kanskje ikke det øyla ringe samvittighet i det har gjort noe øyla skreft, kanskje tvørste måter, det ofte egentlig hampelig tryggvante mennesker, men spørningen at gjøre noe rett. Bie rett, lese rett, og hukse rett, og alla tøyen, alt blir til lukket som en samviske spurning. Og her har vi så hukse om så prestatennastene og høvsprestatennastene i Hebreerbrevnen. Og ta jo Israels folk, det finner jo allagt at ta det sinta, ja. Kanskje ikke så smått av ruinet, det vet jeg ikke, men gosser ta det hadde sinta. Så skulle de offra 4 sintene tjasser. De måtte komme nok så rekkelig i tempelet, og her stod prestene og tok imot det. Og offra så hette her offre enten et lampe, eller en dikve, eller hva det var, for å bøte 4 sintene. Men så var det en høvspresten, og han måtte enda for året offra begge 4 sjølvan, og 4 sintene tja følelsene. Og på den måten vi offerblåen og foran så inn ut til aller heiligste, her som Guds nærvære vær. Og det taler nok nek veisen i det, om Gustav gang 4 i det til åkkerne. Det bare til at han tjenesten det var en utvartes tjeneste, og hun måtte endertekes atter og atter og atter, høvspresten ene som året, falt reglelig å komme i tempelet, vi som offre, for at offre for sine synd. Og allikevel så kunne det stendt i Hebreerbrevet at ikke av som kunne teke nega sin borster. Hva heldte du i denne samband, Paul? Ja. Altså, som her det alltid så løs at hvis ikke selv har vi opplevd det, så var det ikke ordentlig hvordan virker det. Og hvordan virker det det får vi forklare. Ja. Men så har vi til lukkelige støv i Kristus at vi får vite hvordan den sattmalen som viter og bonden av til god ved Jesus. Det han har gått at det døye for sin drokkere, og at han så røys oppfatter og kom til rett og skjering. Ja. Så her var det tvinnende urslit at det gamle mennesket ikke akkom som stendt var det var dett og sint og misker altså, og kunne jo ikke evne selv til at få legene rettvise at det stender her at vi døg jo vi hånden. Og det var 4 synder lika man skulle være et lunch. Det var krossfest vi hånd. Så vi ikke langt skulle tjene syndene. Og så gjør vi til at han røys opp etter, og han røystes opp. Akkurat til rett og stjering stendte at det tog jeg at oi hånden vi nå. Rett og stjørt for god. Og god kan ånka til sånn akkurat utan oi sønneske sånn. Det løyve okkar oi hånden, og løyve hans i okkom. Og der gjør det han at han hatt, at han sier, vi lærer svennen at det tykker til gagen at færre borster, så færre ikke borster, så kommer ikke halvanten til tykkere. Talsmævren nevner han, Tjasera, Kristus. Men ta færren skal sende til han, og så han tykkere løyve. Han tykkere rettvis. Ja. Han tykkere innsiktlig. Ja. Han pantren så at ikke noen arven som de skulle få i himmelen. Så nå så nekv inne i som sattmalen at vi fullkomlig trykja i for god til at det over. Så ble Jesus sånn hans stender ikke færa rønsa,
men rønsar ok, og nøytøy, fra atler sin. Det bøt for synder okkara, ikke bare for okkara, men for synder av samsen, sier Johannes apostel. Og det lukka som kom i kløter av meg selv, og i samband vi at konti heter være ratt. Så vidt at ratteren å finne her og i skriften, ja. Ja. Det heter jo testamentet, det gamla testamentet, og det nye testamentet okkara rattor til å være til, som God sier vid og i Kristus. Og det så leser i Hebreabraun, så sørst vi her i 19. kapitlet, og det har vi tatt framme før, om at han her høvespresten, fra vers 11 og Hebreabraun 19, men Kristus kom som høvesprester for henne kommande gavon, altså ikke noen øren enn gavon. Og han får jøgnen et større og fullkomnere kjalte, fullkomnere kjalte som ikke gjørst ved hånden, til som ikke av hesson skapninge. Han får ikke vi blåve av bokken og kalven, som du nevnte, men vi så noen ekna blåve, øyne for i atler inn og i halvdjedommen, og var en evig enderløsning. Tog så satt som blå bokka og tarva, og ørskan av kvojo. Vi har vært slett av henne i årøyne, halkar til utvarses røynløyka. Så sier han, hvordan mange må skal til ikke blå Kristus her? Han sier som vi evig anta bær fram seg sjølvan, løyta lesan for gode, rønsa samvisk og tikkara fra deg og verskon, til at tjena hinon livande god. Ja. Så nå, jeg skal nevne at det er 17 vers her, til det som kommer 18. 17, men nå jo en sattmalig gjørtor, mittlen fægeren og sonen, som ikke kan brøytas atter til taimon, som teka vi som sattmalig, som tryggva som sattmalig. Akkurat. Her ingen brøyting kan hente atter. Nei, her ingen mån. Her og månen i det å ta at i det stender ingen sint. Ingen som eiter sint stender i middelen akkon og færen. Det kan ikke sin standa middelen akkon og færen, da Kristus har titlet skje middelen og stegen for sintene. Det akkurat det, ja. Er sånn? Ja. Den standande sinten som alle tøyna skilte fra gode, ja. Ja. Og en annan måned eistig, han har jo faktisk langt nevnt, men måneden med den ta og nu var at nærværa gods, hon var av en avvisende sted, inne i det aller heiligste, og her slapp ånden inn, utan bare høysprest ena frem året, men ta og Jesus døy av krossen, ta videre hva det hendt, ta han røpte at det fullgjørst, ta skrattna i forhenge, ur erva og lykka nyr i jøkna, at nå var veveren purasta åpen, inn i det aller heiligste, og ikke bare til, men eisen til at i det bor Guds nærvære, hun bor ikke i en fysisk sted, nærkastes, eller støvene, men bor inne i hjørsten av taimon, som har tid mot Jesus, som har sett ut alle av han, og trykk av han. Og det en nærvære som virkelig merkest. Ja. Altså, det er så størst at og det er så ringt å forklare for øren, og jeg trykker kanskje at vi har alt kvarsynne erfaring eller oppleving av gosse hele anten virkar ui okken, men ett gosse som trykker til felaks, og det er omedelig frieren, som stidler sjal og sinne og alt, og som styr opp, og vi kjenner til at det kommer ikke utenfra, men det kommer innanfra, og det kommer vi hele andan. Altså, hans frieren, vi har sagt at det er frigjør gods, som styr opp om alt vidt. Han værvøyter gjørst og hoksan rokkar og i Kristus. Altså, frigjør gods værvøyter gjørst og hoksan rokkar og i Kristus. At bare at trykva tog, tog hatt en verløys, ja? Og få avgavene av tog, løyser til fra av stora, som nek gjør det,
att du huxar i som stora. Du är under en helt öron sattmala och till en livande sattmala. Alltså Kristus själv är ju garanten för det som sattmala. Og to hever et nytt liv, to har født av nødtjon, og så stender her i to versen som jeg nevnte, vers 18, vers 16, og i Hebreabra nødtjon. Her som arvarskjall ja, først 15, at vi dere sette tjena hinnom livande gode, så han ta mittlemaur for en nødtjon sattvala, så henne kattla og skulle få henne evige arv og i lova vår vær. Så kommer et uttrykk her. Etter at deg hever åtsarsted til enderløsning, fra bråten om, under henne fyrra sattmalan. Altså, deg hever åtsarsted til enderløsning. Ja. Fra bråten. Vi er være lovbrødere, så døg vi, for det gode, ja. Deien var, altså, sender kom inn i heimen med en menneske, og vi henne kom, deien. Ja. Deien fylte sint. Han trångte jo tjøkken til at han trångte jo tjøkken til at menneske. Ja. Så det vil si at du er ikke en sintere til du sintere. Men du er en sintere til Eva sintere. Og deien, altså, og sinten trångt i kjøk til et menneske, tog et sint av. Ja. Og vi sinten kom deien. Og det er deien, det har vi, det er lukket som klarene for meg nå til at lese det. Ja. Etter at deien hever åtsarsted til enderløsning fra bråten. Ja, fra bråten. Det fer helt atter til ta og i god sier vi Adam, at han det to etter av træn og skalt og visselig av dødja. Ja. Og han deien, til at han har omtalet her nå, han har funnet seg sted, han altså, nå vad ska man kan säga, men det lukar som nöktar gering, alltså det god nökter. Han är ju inte nökter vi att de kommer mittla se och människa. Men han sa hela livet, han sa rättvisa. Gör det att det var omövligt att människor som hade faktiskt givit sig in under myskelsens vald, ta Eva och Adam syndava. Så hade de avskåret sitt egna livssamband vid Gud. Det kunde ikke være sammen. Mennesker under myskelsens valde kunne ikke være sammen vid Gud, som er suverener og som har blægget djevelen ut fra seg selv. Ja, men det var nettopp djevelen som en slank og løytje. Etter armeren som skriver stender, som der Eva. Så att hon fatt Louis som bråte och vi ösne Adam fick han att ta av hans frukten, ja. Så är det att komma fram och mån och löve särliga skrust i ärenden som är alltså också om för det jag går till orättvisor säger jag till. Ja. Att han kunde sakta sparsta att för öllnäsen här som fällde kände och han kunde östen sparsta och för att Satan slapp att göra det och lättande vers som han gjort. Det skal jeg ikke si om, tror at han skapare mågen, altså han oppråden til alt livande jeg gjør, og til han som god, og merkingen av at han god, gjør til at det er ikke bare så størst, og tog offre, og han gjør det fire sint, tog det var ikke en annen møvelage enn en rettviser, måtte dødja for det rettviser. Og så løsa deg undan til bannet som hekk i dem. Vekna til at Satan lokka til å synta. Og til å ikke gjøre vi vantryk. To først ikke gjørst vi vantryk. Sier han en sang at blind vantryk løyer bort av løy og øye legger alt. At det var en gammel sang som vi sang for. Ja. Og jeg minnes da jeg sang han først og fjerde, blind vantryk. Og å være blind og ikke suttje som man skulle genka, det må være forferdelig, og ångene hjelper seg. Ja?
blind, vattrig, løyer, borst av løy, og øye legger alt. Altså alt er lagt. Og så svart han. Men nu det Kristus. De som var og til. De har finnet å suttje, at Herren går. Suttje, altså hitje. Altså det så løy at velja vi de minner til hever fra de ljøse skøyen iver en sannlegg nu og en annan ta. Til sannleggen Jesus Kristus og i hånden alle skatter vursdomsens og kunnskaperens av henne fjalter. Altså han vursdomeren til okkom, og han kunnskaperen til okkom, og utan han vi nå ikke, tog vi da finner alt atter i hånden, vi da finner alt i hånden. Så det utrolig størst. Ja. Du husker syndrom at det her som du sier her, at mennesker sier god og rettviser, og at han kunne ha sparst. Ja, det kunne han. Og så han skulle bare lade være ved å skape mennesker. Altså han kunne ha skapt alt, hjørne og alt. Og alt kreatur, alt som bare stekka, ikke skapt av sørste, at han sørste av dagen, så han satt av dagen. Så kan man si at så var frier. Men Guds langsel, han var ikke stidlar. Så han skapte mennesker og i bøylade søgnen. Og vi fram om atlan skapning. Så vi skapt og i bøylade godsa. Men for at det ikke skulle være robotar som han skapte, som han bare programmerer til å kikke seg pent og lade være vi. Jeg har ikke hukset tankene til at hvis du god er skapt og konsolesene, at vi kunne ikke slå. Vi kunne ikke gang skatte oss selv. Altså at vi var innrettet i sålesene. Men så var vi robotar. Så var det ikke mennesker. Ja, og så til tannmåner og anklen og akkom. Sånt det stender i salmen under tro i at la vi ha noen herren til anklar, til veldige måte. Og så stender det uttrykket, tid som gjera til og i han bøyer, vita sama som det høyre ljøve av rødtansere. Hvor gjør det det? Til hans fullstendige hever styregade. Og det var i grunden til som han ikke er menneskene. Akkurat. Menneskene har jo en fri vilja. Nettopp, Tog at det kunne velge. Og til det og i hente her, at jeg valgte det som godrunnkjøsen høyme, vil de ha det å velge. Og ta miste det til røgnløyken som det ofte for gode, som hver åren i etter sava. Kan man umynda seg god å satte deg til han stender her og skal skapa mennesker? At hvis vi tok som mennesker, så har man sagt, nei, vad ska jag vet för ända galla. Så jag lät bara vara. Det var verkligt. Så vi tog inte det av fyrstidlocken av det inte till. Det är så lökna tankar, men alltså det är lökna tankar, men jag tror helt inte så mynda mer hur det är inte att trycka Jesus. Det är akkurat det. Tog kom till trycka Jesus. Ta vært hans sannføringen så sterk som anden gjør, at han skal sannføre om synd. Og jeg husker ikke om synd som jeg har skapt, du nevnte det i begynnelsen, som gjør det, men ikke at trygg var Jesus. Og så var det etter at Jesus kom og tok alt hjem til sånn som tro. Det var mer enn skrekker, altså. Altså ikke det at på nærkeren hatt hei nekka avvirke om til vi får taps et eller annet sår, men bare genker etter ønskematler. Det vil de ikke. Så han tjekk opp for mer, som mamma sier, at takka Jesus for det til, at han døg for det til, og han får løsning til å gjøre det inn og i med. Det tog jeg helt ikke fett. Nei. Det blev som en annan stor smadranker, alltså ett litet omklinja. Fullkomliga. Och från här så löst och var det med omkant inte häva vilja vara sålös som Herren vill ha mig att vara. Här var så mänkan har vi varit mäkt och kvart annat som hänt på en löjv,
Men ångan till att det inte väck det närvaro som Herren så här att allt är när. Allt är när, ja. Bäste viner tøyn nær. Stunder glädjar, mysker det bäste viner tøyn nær og ferast til om skokka delen, øttast ikkje ein til sær. Einer han som vitar feltjer, bäste viner tøyn nær. Hatta minnes det fra tøyene. Allt är nær. Allt är nær. Bäste viner tøyn nær. Stunder glädjar, mysker det bäste viner tøyn nær. Det får in här och det får ångat veckant. Vi hade en söndagsklasanker eller? Ja, han sång vid det mötet. Att möte, ja. Jag hade inte söndagsklasanker. Nej. Det var med hälsosankren här. Och så den tillstånd och ta för det vissar. Du tar to och i trygg lever och i tog. Att han alltid nær. Och kvoj han ett lov. Han en rattvis. Han en frigjord. Og lika med chat her, det tempel heilig antans, det vil si at talsmævren som kom, og i sted Kristus her, at han av Jesus var færen, han bor ut her. Så nu kan god vi lika med møgnen, gjøre det versk, som han gjør det jo lika med søgnen, det han bare gjør. Ja. Og det sier han også. Ja, nettopp, ja. Ja. Han sier det. At han skulle. Ja. Det ikke okkar oppfinnelse. Nei. Att ta sånt här. Nej, det är akkurat det. Men till hans herra verlöj. Ja. Jag gör Kristus och okkon vändordaren. Ja. Ja. Hade här nu vi öla knutt att Israel på något sätt tror jag Bibeln har snackat sig för okkon och Bibeln han är ju full av Israel och om Israel och judar och allt det. Och men vi som inte född judar alla Israels folka. Vi var rockna som hedningar. Ja. Men vi Jesus Kristus så vi eisne kommen där som vi läser i Efesosbrevna. Ja. Men jag också så om sig här prästatjänsterna. Ja. Som tar prästarna hötte. Där stod ju faktiskt mittlen god och människor. Ja. Och där omboar faktiskt syndarna fyrtjöving till folket. Ja. Alltså där kunde egentligen inte ha en mening om vad det folk hade gjort då. Som så läsnas. Folk kommer till ett syndar, jag tycker inte en gång att jag fortalde prästen om vad det hade gjort. Det vet inte något sen nära sig. Det hade inte så mycket minnas då. Men folk kommer vid sådana ringar samvittighet till prästen. Det hade själv offrat vi. Och så förmedlar jag prästen det här. Och som vi då långt att oss om och som vi vet så att det är ju allt bra. Ja. Men det är ett som är lyckats ständer efter. Ja. Och det är den tjänaste som vi som tryck var stand i. Ja. Och här ständer jag kan läsa här från vers 6 i 4 Petrusbrev kapitel 2 att tycker nu tryck var han alltså Jesus ta dyrabärer men han vantryggvande är så steiner som tar byggt vräka och våren handsteiner snavsteiner och klätter till fatla. Jesus så snava av att det tryck vi inte åren. Och så säger han här i vers 9 att men tid utvald att. Ja. Och den nästa nämner kongelig prästerskap. Heilig tjå, ognar folk, och kvui jo fyra tisla kungjera dikter hansara, som kallar i tikkun ur myskrenon, inn og i underfotla ljósut, tid som ikkje var folk avur, men nu folk gods, tid som ikkje hadde funnet miskun, men nu heva finnje miskuna. Det er så hoks om en kongelig prestaskap, som han sier om okkon at vi ja. Og samma lukna vi bara tjänastna tja presten den gang, og så nu, så vi som tryggva. Vi ikke bare prestaskap, men vi en kongelig prestaskap. Ja. Og vi sett her til at formidla mittlen god og mennesker. Ja. Vi ikke middelfolk, eller middelmennene, det bare at han ene, ja. Men vi sett her til at jag formidla, jag vet inte, eller mila som det eidra föreskån,
Bådskapen om mittelmannen Jesus Kristus, som båt for synder alls heimsens. Og faktisk så akkurat tjeneste, ta vi få mennesker, vi hele andas hjelp, og utan at det så øyne jeg avvarsk av okken som såløsne, men tar vi så få mennesker til å trykva, så har vi vikket hentet kongelige presteskærene. Ja. Så at nå blir skæren av mennesker som milar eller formidlar bådskapen om Jesus Kristus, som mittlen mavren, mittlen god og mennesker. Han blir bare større og større, og uttrykket blir kraftigere og kraftigere. Her gjør det. Ja, her det inne i en økron som jeg har nå til, jeg pleier å si at før til onker spurt meg akkurat at jeg yngst ikke vita mer og Bibelen enn jeg levde. Altså, til å si at hvis det er som jeg leser Bibelen, bare være en vitan og ikke lov, så vil det ikke, men her det egen jo, det skal det komme til, altså egen vekk. Og så tar vi det Bibelen i Gjørskvaldet, så ble dette brukt et uttrykk at tid rannsaka skriftene og halta tid det var av et løy ut heimene. Så sier Jesus, men til morgen vil jeg at det ikke komme. Nei. Tid vil ikke komme til morgen. Skriftene jeg. Altså han var skriftene. Ja, nettopp. Han var en åpenbering av skrift, så fatak som hon hvis det bare var skrift, men det det som skriften røkker av løysa. Men det som livande ikke skriftene, det Heilig Anden, altså det han som god ante, sånn. Og det Anden som ikke livande, sier han. Året og har vi tala, altså det som stender i skriftene, og ante lov. Og ta jeg sett og lortet etter sånn her, ta tenkte jeg, ja. Hatt har vært her, som og i munnen omgått døven ble verløyd. Altså, jeg kom til ikke, jeg var pura hjelpast deg, så tog jeg at jeg ville ikke være her hvis jeg skulle være etter til Jesus kom. Men så kom Anten. Året ble året ante, og tann Anten livande gjør det med vi tog livande i åren. Akkurat, ja. Sånn? Nettopp. Og det blir ikke til bare fært etter vi tog noen vite. Men tryggven, hon kommer til å hjelpe, tog vi trygg fært av vidt. Sier året, ja. Hva det vi fært av trygg? At heimeren skapt vi året gods. Så til det som ikke sast, det som sast det vår tid. Hatt jeg gjort meg å møte henne. Alt dette som jeg sa, det var skapt av skjønnelige anta som årgods. Så nå begynte jeg å fæta vid trunne. Nå størte tryggven må i noen forstande som det gamle satt. Ja? Og det løtte så til dette, som du også ser, og hvis du får til 12 kapittel i brevbrevet, så er det offringene her og forklaringene her, hvordan hjelpes dette er til å hjelpe mennesker. Men det kom bare fram sannan av synd, er av synd. Og så at offringene som du snakker om Johanne. Men i 12 kapittel, her sier du for at kommer stein 4. Det han sier til at vers 14, tog vi øynen offre hever han vi alla gjørs til fullkomne som halka vera. Hvordan kan brøytast av tog som tog nå gjør det til? Det vi alla. Det kan ikke brøytast. Tog til alltid. Vi er nå og vi kommer til anlegg. Og så kommer det her, ta vittnar øysen i høyde anten fyrir okk, altså fyrir mer. Så etter at han har sagt, hette sottmannen jeg skal gjøre vitte etter tår det er, sier Herren, jeg skal letja lover munner og gjørste tårra. Jeg skal skriva til her i sinne tårra,
Og synder tar og lovbrott tar skal ikke minnes atter. Og her som fyrirgjøving for synd, ikke langer offer for synd. Og nå hever du derve. Nå sier han, og i versen kommer aktene, ja, vi tar vidt nå, brøver, og i blå Jesus er. Hva gjør det blå Jesus er, og hva samvisko? Rønse ena fra deg om verk. Ja. Øyne for alle. Hva gjør blå her? Ja, vi tar at vi nå brøver, og i blå Jesus er, her var derve affær inn i halvdom, som han vukte okkom, nutjan og livande ved til tjøkken forrenge, til holdt han seg, at du nevnte det skrattene, ja. Ja. Mynten av holdt han seg, ja. Og vi tar stauran prest over huset gods, så lærte jeg å stå fram vi sånn og hjärsta, vi fotlare troar visse, vi hjärsten og rønser fra rinkar samvisko, og lika mån og tva i røgnvattnet. Jeg skilte at, for jeg visste det ble jeg gjort alt. Det er det som har gjort hatt at det er verleika, og i mån og løyve, tog jeg hokse øyla løyde om sint. Ja. Tja mer, og tja øre. Det kommer man ikke vidt, ta er en løsterfrat. Nei, det er akkurat det. Er sant? Og hvordan skal du slippe fra sinta? Vi har hokse om at du måste ikke sinta. Nei, ta først å sinta. Det er tryggast å leie til å sinta. Ja. Nei, vi har ikke hokse om det. Det er god ørna, og ta løyve som nu, til livet nu, livet i trunnig av sånn gods, som elskar meg og gav seg sjølvan for meg. Ja. Så er det deg ved Kristus, er det snoppat vi hånd. Hatt av det som Jesus kom for å gjøre. Jeg leser eisene her, jeg sendte ikke i morgen, Ja. så leser jeg eisene her ur Lukas kapittel 1. Og her er sjøvan om Johannes Døyperen, og Zacharias, presten, og Elisabeth. Ja. De var blitt gammel og 80 baden, og hadde langs altså liv etter å få i baden. Og så var hon blitt gammel, som ikke ena for bøtlene, så var hon blitt gammel, og faktisk, det virket som hon kunne slett ikke få bøtlene, så gammel var han blivet. Men så vet vi at angelen kommer inn til Zacharias, og sier vi han at han skal få en sånn. Ja. Og han tror faktisk ikke på det, da. Nei. Så han hukte vid det menneskeslige, naturlige. Ja. Så han fikk det at lyftet ble ikke tidlig atter, slett ikke. Ja. Men han fikk så til at i stedet 4 så skulle han være stummer. Han skulle ikke kunne ta seg til tøyene som Elisabeth Jack hvis han drangebatten. Ja. Og så kan jeg lese sinter herfra at han som var føtter, så stender 8. dagen kom det så at omkjøret batten, og det atler kattler han Zacharias etter feir hans. Men moren hans tok til året og sier nei, han skal eite Johannes. Ta søtte til vi han, ånden er jo attøyne som eiter så. Altså, mennesker er så kjallolukt. Vi blant dere på i virkjøftgjør som vi ble vi, ja. De gjør ta tetjen til feir hans, for å få vite hva han ville at baden skulle eite. Ja. Og Zacharias ber få seg talve, og skriva i hese år, Johannes er navn hans, ta undrastøtt. Ja. Og i samme stund åpna hans mor og tunga hans, og han talar i og prysa i gode. Etter kom alt som bor her om i Øtlo Fjallalandet og i Judea var nekt tås om alt dette. Øtlo hørte til å løte seg til hjertet og søtte kvært man for å være even som badne, til hånd herrens vær vi og noen. Og så kommer det som vi skal komme til. Ja. At Zacharias, feir hans, altså pappa til Johannes Døyperen, fylltes nu av heile andan, profeterar og sier, lovar være Herren god Israels, tog han hever vidja folksutt og løst det ut. Han hever reist okkon opp frelsehaten i huset Davids tjenerasøns, en så han taler i munne heiløve profetasønner fra fatten og tøyen. Og hva er det så her taler om? Jo, om frelse fra fortjenten okkara, og fra hånd allra tarra og i het okkene. Og jeg har nevnt så før at ta var det taler om mennesker som var fortjenter, det er ikke det. Det er bare ombået til myskers valgte som ræver. Men fortjentene tar så her, men at han skal frelse okkene fra fortjenten okkara, og fra hånd allra tarra og i het okkene, fyra gjerra miskunn mot fedren okkara og minnast heilega sottmalasøyn,
egen og i hans svår Abraham feir okkara. Og så kommer det til at han skulle veite okkom at vi bjarga av hånd futjente okkara skulle kunna tjena honom øttaleis. Og i heilavleika og rettvise fire asjon hansara atlar dear okkara. Og hatt akkurat det som to vittnar om her nu. Akkurat, ja. Hatt det er i praksis. Og i praksis. Hatt det er utgynnt, altså. Ja, hatt det gynnt oppas, kan man säga. Uppfyllt. Hatt det er som alt og profeterer, teit og leser, då sier en person om morgon, og sier at gamla testamentet og Nya testamentet, at Nya testamentet er en oppfylling av det gamla. Tog dømer her, Jesus är alltså allt som man säger av Golgata nekva tog för att skriften skulle gänga ut. Tog en profet har sagt här och här och här och här. Och allt i skriften är först och så det som hände. Ja. Och hatt är det helt upphört. Nej. Nej, att det är okkar och det att vara svärre till det som Zacharias Akkurat. säger här. Ja. Da Jesus var løytla. Ja. Og jeg hoa sier vi til som kanskje kjenner atter ui Jesus som jeg byrja i vi. Ja. At du har så ringa samvittighet av at du ivast alla tøyne om du nu gjørs rett og kjenner sånn det kanskje løye innan ut av sjølvene. Men fra egene av Jesus. Ja. Du god til atla okkon ötlun hendan her tilstanden at vi skal öttaleis og i heila leika og rettvise tjena gode atlar der okkara. Og dette som Paul Eisen har vittne om her. Så Sverige er lyd av Jesus. Ja. Og ikke inn ut i sjølvan. Det mest er hent vårt, som alltid de tingene brøytast. Og så kom Facebook og for nekvann her så gjerne. Og jeg vil ikke fære Facebook. Og jeg har mye mat at arbeide på. Så gavs det tettnarna sykla mellom Klaksvik og Larvik. Og her falt det akkurat som jeg miste en øyligen 4 måneder. Jeg var ombord her en halvann timme og kontakta folk som jeg angat jeg hit før. Jeg minnes en enorm oversett her, og jeg kjente han ikke sett meg bare framme for han. Og jeg bor på noen vimmer, og han konstaterer at du er en som tror på Bibelen. Jeg sier, ja, går det ut ikke? Nei, jeg er ateist, sier jeg. Han har med da. Og så sier jeg bare, ja, men det kan gjøre det samme. Jeg kan godt tale det samme til deg som jeg tenker. Ja, det må du gjerne. Og så sier vi han. Jeg kan ikke minnes hva det er. Utskriften er også med opp til vi og leser også for noen. Og så var det livet han, og han takket i fire og for å stå han. Så gikk han ikke var, og jeg tenkte det som et døme om hvordan han kastet breit ut av vattnet. Du skal finne et atter om sånn langt og onker og prætkarene. Ja. Og så sa det til morgenen, altså det hadde vært onker, og lett skjøntene kvile til løyre kvalte. Det tog oss ikke hva for å lukkast hettet litt, at de bare parter vil ha gøyret. Altså smavi som Salman er bøynrasjen her, tar han skriver prætkarene. Han snakker ikke om han mislukkast. Nei, ikke det. Og han åtte etter tog som vi ofte leser Bibelen, mislukka lov. Så han var en holdt fram ur onklinje, og han fikk alt det som han ber godt om, men han breit lovenar, som han låt i liv under. Nå, men godt om det. Så er en som jeg kjenner vel, en vidden som er, han hittar med ångstaden, så han sier, minnes det var en norrmann som du snakket vi, bare tettene ta. Sier jeg, ateisteren, ja. Så sier han fortalte meg det. Nekk var det han. Ja. Jeg sier, ja. Og hva sier han? Og så leier han at ja, sier han, men jeg er enda ateist. Så sier han, at som han sier, var han ikke ateist. Men han var så stolt, han ville nok ikke virkjenne det. Nei, jeg skjønner det. Det sier han ikke, men jeg følte jo med. Han prøver med, om jeg har fri med til,
Jag vet att han ser med vi han som om hvis han nu säger han var ateist. Och jag följde på en av vägen. Kan det ta som jag gör det nu? Ja, säger Herren. Och så säger jag det. Ja. Och det konstigt av tog. Och så är vi tog som händer och nu får vi in i det praktiska innan det. För nekvånaren så igen, så fortalte som Jan Waldes øye, for han får ur en skip, han selte i norra, fiskar røy, og han får bare et annet skip, og til selte han så til her som han skulle fære høy. Og her var en fotle med vår, og han var øyelig med vår, og lå i katsjen, og han sauna og her som ble via marras i pjana snaps. Hvis det var med vår. Og han var så med vår, sier han, at øyne fjerner tar og ikke orsker i bøyre, altså jeg vil ha vakter etter at. Så frøstes det til at lete som om vi drakk. Men det var tunken i mittlet. Så for jeg var fri. Ja. Men jeg gjør det ikke. Jeg sier for først for det. Det er siste gang jeg sier noe om det her du nå gjør. Jeg er en troende. Jeg kommer til å tro på Kristus. Og det sømmer meg ikke at gjøre det som du vil ha meg å gjøre. Ja, jeg tenkte det, sier han. Jeg har hørt om hvem du er. Og nå vil jeg prøve deg. Ja. Jeg kan så Og ta sier som han. Og for godt at ikke bjerker meg på stort til vi øyne. Gjør som jeg er. En nøyligden. Ja. Det er han også med et annet. Ja. Og til samme også er da jeg hørte etterfrisen her i Norrmalm. At han er prøvet med. Og nå prøver jeg han tannvinenskammer som han hittar her. Men han levde jo gjennom da. Han levde jo gjennom da. Alla tøyene. Akkurat. og satt det til han, og nå kom jeg inn at jeg som er vakna og med så løtene, av tøy som sagt det. At til nekk preg på i munn og løyve om hvordan vi alltid viskar til som vi tar ta som i det. Inn i løyve okkara, ta i løyve okkara Kristus, slipper at viska og i lika med okkara. Og det er så øyelig kjølsamt, da det gjør det. Så dette kan jeg nevne Pura Åpe, Johan Kirkefjord Grevar nå i Søstervik, og jeg sier noen år vi til Gjerafyrene, og så til allmenn. Det ble strøyma og sendt ut. Og jeg har vi omkant å vite om en braur i herren, som han. Det är kjølsamt. Da jeg nå hørte at han var ferdig og bare oppringte å si noen år, så før jeg vidt alle bortchansere og i gøta, og han fortalte meg, etter konen han fortalte meg om han. Men så sier alle ved meg at åt var vi honom at han i omgang til at han vet noe Jesus. Men han i vers 21 var tryggvante. Så mamman har skriva og i 3 og 7 og i Bibelen så sier Johan Frester. Og ta var han om 16-17 år. Og min oppleving, min oppleving av honom var hentan, at jeg var først for vei det var 14 år til samsmøtt. Og ta kom jag känna så en neck och först för inbjöd och det var jag att jag lov någon för inbjöd alltså. Det var inte näka man gjorde det haft man får bara in till man får någonstans och så. Föringar där det var öliga skoltan och då var föringar där. Så får man föringar där så inte att man bjöd men tog. Det var föringar där. Ja, det var föringar där. Och här upplevde jag så att ta hem var ett heimkjører han og Alve og søstrene som Fernheim til herren. Og nå han øsne. Det var et annet Ja. Arens søster var født 4 måneder av Aren. Først papen ved skip. Og han kom ikke at skip. Under krøn.
Och hon blev 4 månader att han har fått och så till hemma. Och för att göra en länka lust av stotta så var vi var en samtog i havn från Trojaltrus till Kjejaltrus och lärt. Tu och Johan. Han lärde till elektrikare och jag lärde till malare. Och vi gick av tekniska skola Kjejaltrus, vetren Kjejaltrus 8 så ser man vi nekvon var en ung drang. Jeg minns anka kjent å være til skolen. Men hver jeg for hit til han, så stråler han av glede, da jeg så han. Ikke ofte. Og jeg mest i anta munnen fra gode at vi drar 8. Ja. Og jeg gav til det, og omkjekst han, og han har en utstråling som, han kom til klaskere øysten til for klaskere byggva, og lærte til radioteknikere, teknikere, kallet han. Radiomekanikere. Mekanikere, ja. Og så Patle Rauland Påse, koronaradio, og han førte til voks og hei radio, han til et radioverksted, første tøyna, og her faller han sine kål, og tvører, og her finget det til første bøttene. Så førte det til havner, og 5 bøttene og det. Og nå la vi om til det som var fram og gjøre for henne. Jeg kjente ikke bøttene, og kona kjente jeg nok omkant høy, og han har bare antallet samfeller vi tar ved Kjærbost. Ja. Og da han kom å møte av samsmøten. Og jeg sier vi bøttene her fra tellerstålen at hvordan vi var kommer det kjennast. Og så sannløyken sannførte okken om at vi også frelse og vi var rettvis i Guds egen og ta utstrålet fra alle tøyene. Ja. Og det var akkurat 4 mer som jeg opplevde at de lust av så vel, og de nikket og at han var i erven og ta mest vidt ordentlig at det at det var bare pappen, han var så leis. Og jeg ser man bare han og i talene vi kvinnerna og i fyrre pestbra tror som dolta mennesker i hjertens. Vi har noen spek for å stille anta, og et øyne for kanskje prøye som god i ekkelig at døyre bæst. Hatt det var han. Akkurat. Altså, hva Herren kan virke, og i tjøk noen øyne som kjever seg til han, og tog øysten fram. Hette jo i 17. Korinthbrev kapittel 3 og enden her, god anten, men at vi som vi ankom for anledning noen avspeklet dårlig gods, vil være ombrøtt som moment, fra dårlig til dårlig som Herren i rand. Alt dette her, det samler jo i okra just. Akkurat. Ja. Alt dette. Ja. Og jeg sier også til at han var særlig køner og i tog som han er i Lars. Ja, han var tiltrykt. Og møyren til, sant? Ja. Og til at han har mange mennesker, hvordan han hjelpte til ham, at han hatt han. Ja. Så altså, dette er lov som ikke kan fjæles, ta i Kristus slipper at omsitte det. Akkurat. Til hans er lov, Til nemlig at. og like med oss. Og at det her er faktisk eisende tjenestene til åkken. Ja. Det er at bare han vi åkken. Ja. Og vi tar vi så husker det alltid om åra. Ja. Ja. Ja, og man skal ta oss og si. Men det er slett ikke det snurr seg om. Nei. Her har vi jo affæret til Rombrev kapittel 14. Vi har vært inne at flere for den jo, altså, så jeg vil begynne på hese sendingene, men han sier her fisk at det ikke er. Ja. Og så sier han hva ut det er. Ja. Han sier til rydgjegås er ikke et. Og her var det sånn spørsmål om et og drekka. Ja. Nei, det er rettvise, frigjør og glede i hele andan. Og her så kan han så si, han som i tog tjener Kristus. Ja. Altså, hette Gustav, er genga vi fri rettvise og glede innan huset. Det er tjenesten.
Han som tog tjänar Kristus, tacknas gode och människan domlig. Ja, ja, ja. Vi får i grunden det här vi läsa bröven av vita. Hvordan vi är då, ta Kristus liv så lov vi också. Ja. Och ta vi det här. Så har vi inte rum för det och i honom är det inte rum för det. Nej. Sint. Nej, det är akkurat det. Så sint är det inte i honom. Nej. Så Nej, det är nämligen det. alltså det är otroligt för att han styrer näft tanken om ta vi ta och glädje och allt det där som då och i honom. Rättvis fri och glädje. Ja. Alltså, men det sätter faktiskt allt på plats på. Ja. Att hvis hatt ikke finnes da, Ja. så allt annat lika mycket. Så kan det göra samma kvar vi gör. Ta det som man säger i kärlekskapitlet, men har vi inte kärleka. Ja. Och har vi inte kärlek, så har vi heller inte rättvise fri och glädje innan ömera. Så det här utfra att öll tjänasta gång och faktiskt kunde gå si att det är själv tjänasta. Ja, så Och då har allt det här på att det fra görsten okkara ver att det formidla rättvise fri och glädje till andra görster. Ja. Alltså, och gosse, ja, det är så det. Det kan vara så imest. Men det är som du nämnde om Johanne och akkurat da. Ja. Först och främst att det här utstrålningen Nettopp. av tog som verkligen bor inne i hjärtan. Ja. Och här kunde vi ödla vara vi. Ja. Här är det då. Och här är vi då. Ja. Ja. Underfullt och störst och tar vi få efter Messenger. Alltså Messenger är ett otroligt forum att ha samband med människor. Oj, som är. Ja. Det ger livet så rukt att skriva om han som vi nu har tagit oss om hessa lötna. Och han sa dikter. Och man tar det nästan inte att läsa det upp. Nej. Tror jag att det blir så personligt. Men det är alltså från en till tojen, från här till en annan. Det är alla tojerna. Och så säger hesen personen nu klockan 12:34 skriva till en Paul till en sån glädje höra hvordan du kviler i Guds vilja. Og tjøknon løyve leter god okkon suttja som ek som myntar okkon av venen. Og så sier personen, jeg fikk nøye til, og så skriver han videre om sitt løyv. Og det er en utrolig løysing hun hever av. Etter en kvinna som er gav næren og i bøtten og hever mann og allt som händer i en familj och det händer också till tøymona. Men så upplever hon att se Herren och i köknen liv myntar sig. Så att hon blev sjuka och det såg inte gott ut. Men så vände Herren tog till det gåva och hon fick hålla sig nattor och så framvägs. Att min liv alltså jag har alltid varit så glad för att ta personliga tjänsterna vid och allt det här men det är inte mindre i Messenger att arbeta vi tror som Herren hör till. Alltså vi är ett annat människa, akkurat som vi samtalar så är det samtal här. Personliga samtal med människor. Så det är helt en standande utan att vara in och i några personligheter alltså. Till personligheten blev Kristus och i här och Kristus och i mer. Alltså han personen, ja. Det är personliga. Det är helt en standard. Det är alltså. Och jag har också upplevt av Messenger att det här så gärna i effekten nu är några år så gärna att det kan uppstanda sådana här mittelmänniskor och så i ögonen för så uppstod det att en person har sagt för en annan vin och i Herren om ett eller annat som körde hämta personen ett land och tar i telefon och så blev det inte så gott här mittlarna
Och så skriver jag sen här som jag sagt något till mig och spyr om jag inte kan hjälpa den personen till att det blir så som det är. Och jag falte bøyna vägen att 3 julet det hjälper inte. Så det kan helt färra för det skejte möjligheten att hjälpa. Hvis man blandar sig på ut det som är mellan andra och andra personer blir till ordnata och det som var utan sånta. Och så skriver jag bara efter till den här personen att det som hänt är tyckare mittlen som är skilje är bara tyckare mittlen. Och vi kommer in och efter att det är samma som vi var säga. Ja. Det var akkurat mittlen. Johan och jag. Och det tyckare mittlen. Tryggvande som kom och lyckas som har syntet tvarsfyra. Och det kommer nej av det, ja. Och tandpastoren som skriver i välkomna fick sätta väck och tanken om att och vill ha med. Så skriver jag till henne, jag säger så här kvinna, att vi ser det är en ung kvinna som känner väl, alltså hon är familj. Att det är som är skilje tyckare mittlen och anken är bättre ägna till att få att jag vet att det är samma att än du. Så du ska bara ringa till honom. Och det var nog så spännande att göra till arbete, ja. Och så lustigt jag till och säger till mina rönter av tog att färra för andra ta i himparten inte visste alltid, ta misslyckas alltid. Ja. Och så ber Herren om att skriva en bön i ändan, men Herren måste hjälpa till att inte att ta det skavt från mig. Och så kommer detta väl säkert fram. Det var det ganska inte länge att höja. Att sållar som tillskrivar sållar praktiserar jag det för. Det var ung. Jag talte inte att onkel misskylte med och för alltid och be orsaka och begrunda det och det blev alltid gott. Och det kom fram för mig god vare tack som med Kristus alltid löjer och kom fram till sig och i Kristus så. Så den gränsbrev kapitel 2 och det sista verset, det sista verset. Och kvoi tog vi det och gav i ända Kristus för god. Ja, tog ordnande att vi gör det i honom. Och så säger responsationen att de minner mig av näka som var förr, men som jeg tog verre ikke har ikke gjør langt. Og så var jeg øyelig der. Men jeg kan skaffe her ikke kvalt. Så skriver jeg etter at det er ikke grunn til å boja. Så jeg kan skaffe kvalt, så er det akkurat hent, og så er målet færen. Så også om det. Og så tjekker en løt, en tøy med kanskje et eller annet. Så skriver han, nå er vi på glede etter. Og det er vi ikke for å gjøre, som har vi hette lov å gjøre. Som har vi meninger å gjøre om i mest. Og hette lov i Kristus er orsaka säger det, men det blir så fartök tar vi inte själva, alltså jag säger själva, tar vi inte läta Kristus virka i okra lika med och få oss till att göra det som han vill. Det tar det han vill. Det har följt det, vi har samfört om det. Det har pratat så ofta, om det här tog kommer ihåg, det är toparskavdena fram allt där, att onkel möter där ett land, vinet. Så fær først til hans herre, og vi samtog vi han, og kom så og ber gavet henne fram. Er sant? Ja. Og jeg må si at hver var noe gledest. Ja. Ja.
Ja, helt en standande, alltså. Avvirke av att göra som skriva stenterna. Men du klarar att inte åttan du gärst och i andan. Det är anden som gör livande. Ja, Annars för det spår någon. ja. Alltså att det och det smackar av sikre. Arren du gärst. Ja. Och det är att i honom mer än sikra vid. Och jag också om att uttrycka kan märka till att vi då i Kristus vi mer än sikra det uttrycket brukar han. Ja. Ja, och mer än sikra vid i honom som gör också. Ja, till de 8 tjejerna. Ja, de bröderna. Ja. Ja. De 8 tjejerna. Ja, och hvis du bara läst upp. Ja. Här ständer. Ska jag läsa bara till verset eller fram och undan nästan? Ja, det står nu helt. Ja, vi kan läsa här. Kvar är han fördömer. Ja. Kristus är han som deir. Ja. Ja, det og i meire som risen opp, som vi høyre håndgods, og som eisne bier fyrir okkom. Ja. Hvor skal skilje okkom fra kærlega Kristus, trangt, engest, ætsøkn, hunker, nætjenleidje, vante, etla svør, som skriver for tøyna skuld vera vi dripen atlandeien, vi rokna som skorseier. Ja. Nei, og i øtlån heson meir enn sikra vi hånden og elskar okkom. Tøy viser ui at kvarse deg eller loiv. Kvarse enklar eller herradømme. Ja. Kvarse det som nu eller det som komma skal, eller makter. Ja. Kvarse hua, djupa, eller neka anna og skapt skal få skilt okkom fra kærleika Guds og i Kristi Jesus i Herre okkara. Ja. Hva helt då? Fantastiskt. Ja. Och och jag säger det samband vi. Så Ja. det alltid så otroligt rukt att läsa. Det att läsa om det 8 det är ju allt en underfullt kapitel som Øystein omtalar det. Jag vet inte vad vi skulle be om som ber att vara. Nej. Anden självor ber för oss om vi soffen inte kan sägas. Och han är den säkra görstene vet kvart så han andra ser. Det vill jag gott spira för den höll. Det vill jag gott. Alltså. Ja. Att det en standande alltså. Han sätter sig i samband vid att kvart hans fördömer. Kristus han som dejer och det är möjligheter som risen upp som vi högrand gods och som ösne ber för åkken. Att det bara så halt en standande. Det här virksomt och i åkken, för vi det och så siren Arren. Alltså mer än att säkra så är då klart jag uttryck man kan ta Det det. är ölla störst. Ja? Det är ölla störst. Ja. Alltså Kraftfullt. ja, mer än säkra. Ja. Och heter attarna känslan är att han slapp att få allt gott att. Så Ja. alltså det är halt en standard. Ta gör det här arbetet så kommer vi skriven nu nej av mig själv om vi var för avgången. Men så tog jag en ut till hetta från att vara jarvor. Paulus skriver om att det så att som vojkor, som jarvor tar fraverande. Men vojkor tar närvarande, jag sa. Han löser att det här att vara vojkor i Kristus är närvarande öron, ja. Och stärker tar fraverande. Att det är också väldigt känsamt. Och vanten ta att vara i Kristus gör det eller han var det som gör det. Men Paulus präckvar är att vi ursled någon i Kristus han gör det. Och inte i sin egna. Ja, det är ofta det som uppständer av missförståelse med människor tryckvande i ösene. Tog jag vid så starka meningar om imest anna. Det är ju skriften i ösene vid det dagliga lögn. Ja.
Och det var åtfall frier som fyllde med och självan det heter en personer här och en annan här och i här. Och nu är det akkurat som om att det är åt. Det är en, ja. Det är einlagen är inte bestämma av om det är skärman eller fraskilt här, så einlagen är och Johan som är i Jakob vi andra så in. Ja. Så Paul, vi det kommer ändan, men jag kan du inte begynna bön nu helt slut. Jo. Ja. Har det pröjs där för att vi kunde ha sitt i dessa lötna och tack där för att Daniel kunde komma fram vid hästen som han har haft framme och i samband med sändningarna. Och i det, vilket det, och har det tagit händan sändningen vi sänt så ger till att detta ska livande göra människor och i det här. Att han hatt, att det är tryggva att det och ösne livande göra till en person och Jakob som ju bor i lika med oss. Och tack för det här att det varsta gör, hur så underfullt att virka i till en egna lika med. Men nu är det just åkara lika till ditt egna lika. Det säger du ett ord, det säger Paulus i 4 Korinthierbrevet 6, att vita dit att det är inte stickar egna. Det är ett årskjøpt. Er det god i lika med tykkere. Og Herre, prøysa vi to for det her. Takk for salut sammen med Anjo. Takk for salut sammen med Daniel. Takk for at jeg kunne si til at som en gestor. Og til så underfullt å være en gestor her av alt. Så borgerskapet okkar i himmelen. Og her er vant av vi døysen som frelsere. Herren Jesus Kristus som skal omskapa vireløsa lika mokkara og gjøre det lukt til noen underfotla dårtar lika med. Og til det som verer at han var til her vi sa. Sier sangren, ja, kvært være ta. At han var til her vi sa. Även lenka være ta, sier sangren, men og hese langt og av som aldri heldur opp her kan ikke brøyta statter. Det her verer alt folk kom. Og det det ikke her jeg gjør. Gå og fjerde. Prøysa ver to fire til. Og takk for alt her signa de som lusta og komme suttja og Jesu navn. Amen. Amen. Så var hese parten av hjertemål liver, og i sendingen der så har jeg selv vært Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg Paul Ferre, og Anja Hansen, hun her steg for det tekniske. Her ser her parstene som har vært fremme undan langt nå å sitte av YouTube-kanalen til Iktos, og her er for å komme settene. Så takk for hese for tid.